Siden vi ikke hadde forelesning forrige uke, så blir morgendagens øvingstime blir konvertert til forelesning. Det betyr at i morgen blir det forelesning fra 2 til 4 her nå. Så da kjører vi forelesning i stedet for øving, slik at vi kommer litt mer av sju siden vi mistet timene i forrige uke. Det var det ene. Så var det et par andre ting. Så er det et par andre ting. Hvor mange av dere har søkt 200 opp med han? Oi, det var nesten alle. Søk 200 ligger også på Himmeldex, og da går vi på 49 emner. Det ligger ikke på 36 emner, det ligger på 49 emner øverst der. Og så søker vi på til søk 200, og da kommer vi hit. Søk 200 har også en videoknapp. Og når du går på videoknapp, så ligger forelesningen her. Men om jeg trykker på en forelesning, for eksempel den der, så står det at det er privat. Slik at det er lukket. Slik at det betyr ikke at hvem som helst i verden kan se dette der. Det er bare dere som er en del av forelesningen, en del av kurset. Så det dere gjør, dere sender en mail til postkrøllalfa, og gjerne også til Øystein Nederland, for han styrer med det å legge til en såkalt circle, slik at dere får tilgang. Hvis dere ikke får det til å fungere, så kom til meg i øvingstimen etterpå, så skal vi gå bort til Øystein Nederland, som har kontor rett her ute, så kan han hjelpe dere hvis dere ikke får dette til å fungere. Så sånn det her fungerer, veldig enkelt sagt, det er at nå signer jeg inn på min Google-konto. Der. Sånn, og da ser du at nå er jeg logget inn som meg selv. Og da tar jeg en gang til, og går på denne, og da ser du at jeg har tilgang. Da ser dere det her nå, at jeg får videoen. Slik at vi må pålogge Google-kontoen for å få tilgang. Men det her kan Øystein Nederland hjelpe dere, og har dere problem, send mail til han. Han er superbruker og ekspert på dette, da hjelper han dere. Det er det ene. Så hvis dere går på her ser du at det er flere typer vi kan velge videoer, og hvis dere velger kortvideoer, så får dere en hel haug med kortvideoer som hun Heidi har laget i Søk 200. De ligger der nå, og de er faktisk helt åpen, kortvideoer. Så hvis du trykker på en pristallelasticitet og bruker markedsdiagram, så trykker vi der. Så har hun laget faktisk ganske gode videoer, som er en sånn kort video, så var det 10 minutter, 15 minutter, maks 20. Det er et sånn ekstra tilbud som hun Heidi har gitt til dere, i tillegg til forelesningen. Så alt sammen finner dere som sagt på Himmeldex, men dere er nødt å velge kort video. Så en liten ting til. Hvis vi går tilbake igjen til forelesning, så er det bare disse som ligger der da. Men hvis vi velger 2014, da ligger forelesningen fra 2014 her nå. Og de tror jeg at dere kan se på. Jeg er litt usikker om de er lukka, men hvis de er lukka, så kan dere bare sende mail til han, så får dere sikkert tilgang til 2014 her. Det er bare som et ekstra tilbud. Og jeg har lyst til at dere skal vise om, men dere er eksplisitt nødt å velge riktig årstall her. Altså fjoråret, 2014. Så slipper vi ikke søk 200 riktig enda. Det jeg har lyst til, det er, jeg ser at det har blitt opprettet en uoffisiell søk 200-gruppe på Facebook. Det er helt greit. Men det jeg kunne foreslå, jeg snakket med Heidi om det i sted, er at i kveld så kan jeg opprette en offisiell Facebook-gruppe. Og så er det slik at jeg kan da legge ut en Facebook-knapp her i tillegg, som linker til en riktig offisielle. Og da vil jeg at alle dere medlemmer i den gruppa, som er, får se, søk 200, det er den der gruppa, tror jeg, 50 medlemmer, da har jeg lyst til at alle dere skal gå over på den offisielle, fordi at den offisielle skal ha riktig URL, den skal ha riktig bilde, skal ha riktig beskrivelse, skal ha riktig ikon, og i henhold til sånne standarder som en på IT-avdelingen har snakket om. Så det fikser jeg i ettermiddag.
Og så legger du ut både på statistikkgruppa og ellers at her er gruppa, bli gjerne medlem der. Og så vil jeg at alle dere 50 skal gå over på den offisielle, slik at vi holder til der. For da er alt riktig i forhold til standarder og sånn. Og så lager jeg som sagt en ekstra knapp her som heter Facebook. Så dere 50 som allerede er på en uoffisielle, kom gjerne over slik at vi er der, slik at det blir en del av systemet. Det var det. Og så har jeg lyst til å bare vise dere en annen liten ting som jeg er både litt fornøyd og stolt over. Et fag som heter IBE34, som jeg ikke tror noen av dere har. Men likevel, hvis det går på videoer der, og så går det på en av forelesningene, så ser vi da at vi har fått nå en ny type. Jeg skal bare slå av lyden på den. Fått en ny type videoer som ser sånn ut, og det sikkert umulig for dere å se på den skjermen her, men det som hovedpoenget er at det går an her å switche, slik at du kan bytte kamera. Så vi ser her, jeg trykker på knappen der, så kan jeg bytte kamera og se om det er PowerPointen vi ser, eller om det er læreren du ser som skriver på tavla. For det her er jo umulig å se det som er på skjermen akkurat der. Jeg tror ikke noen av dere ser hva som står der nå, og i hvert fall ikke dere ser på video der. Men hvis vi gjør sånn, så blir det her mye lettere. Det er litt forenklet sagt en to-kameraproduksjon. Altså vi har ett kamera som bare tar opp skjermen, og så har vi ett kamera som tar opp tavla. Og det heter Mediasite, og det skal vi gå mer og mer over til. Bare så dere er advart. Det var det. Så litt grann tilbake til Matt 110 på Facebook-gruppa. Jeg oppfordrer dere til å bruke den. Der er jeg veldig ofte. Slik at jeg setter ut det her på statistikk-gruppa, den der Søk 200 Facebook-gruppa. Det fikser jeg ettermiddag. Så i Kristiansund. Dere som ser det her på video, Kristiansund, spre gjerne det glade budskap om at vi er på jakt etter en hjelpelærer i Kristiansund. For at han som egentlig skulle være, han kunne ikke likevel. Og derfor må vi snu oss veldig fort og prøve å få tak i en hjelpelærer i Kristiansund. Så hvis dere vet om noen, oppfordrer dem til å søke. Det hadde vært fint. Løsningsforslag til øving 1 er lagt ut. Så den ligger på Himmelex. Det er bare å laste ned og se gjerne hvordan jeg har løst dem. Fordi at det, jeg ser for eksempel at den første oppgaven, den her, som er litt vanskelig å se noe for dere sikkert, da var det mange som skrev 6-7 sider. Det er ikke meningen. Skriv veldig kort. Og her ser dere hva liksom vi forventer. Så det å skrive en side, det kan heller gi en arbeidsvalgelse enn å gi en 7 sider, som kanskje gir en CV-svalgelse. Neste. Det her var et spørsmål om at kalkulatoren ikke greide 75 fakultet. Det skal vi forklare enten andre timen i dag eller timen i morgen. Så oppgave 2 i øving 2 kan dere vente med til i morgen. Fordi at det med kombinatorikk skal vi kanskje begynne på i dag, og i hvert fall i morgen. Så er det laget en løsningsvideo, så dere. På oppgave 3B, øving 1. Og jeg lager altså løsningsvideoer ofte on demand, altså hvis dere ønsker, så lager jeg løsningsvideoer, så er det bare å si fra på Facebook eller andre plasser. Så gjør jeg det enten her på tavla, eller så skriver jeg det sånn som dette her, på et ark. Hjemme i leiligheten min, og det fungerer faktisk ganske bra det, sånn som dette. Vanskelig for dere å se noe på skjermen, men når dere ser det på en maskine av dere, så tror jeg det er ok. Så en liten ting om innlevering. Nå stopper jeg litt opp her. Nå stopper maskinen helt opp. Dere ser at det er to måter å levere inn øvinger på. Hvis dere ser det bildet her, så ser dere at disse blå
kassan som ligger utenfor kontoret mitt, A246. Det den ene måten å levere på. At vi bare leverer inn på papir, eller så kan vi levere inn på e-mail. Det også noen av dere som har levert inn på fronter, og det går greit for dem av dere som har gjort det, men grunnen til at vi ikke bruker fronter, at vi brukte det ikke i fjor. Og så sa jeg det veldig tidlig at vi skulle bare gjøre det på e-mail, sånn som i fjor, så da bare fullfører vi det løpet. Men dem av dere som har levert inn på fronter, det ok, for det hjelper lærerne klar over det. Men til neste øving så leverer gjerne inn på en av de to måtene her. Det den der 900 godkjent liste fungerer som, det da en godkjent liste bare. Slik at her står det på de forskjellige navnene, approved eller ikke approved. Status her nå. Slik at det her, og grunnen til at de har alle navnene, at de har sånn superbruker status og mye rettigheter, men når dere logger inn selv, så ser dere bare deres eget navn. Slik at ikke hele godkjentlista blir offisiell, skal til å si at alle ser alt. Dere ser bare dere selv. Så det her 950-mappa, som egentlig en innleveringsmappe, det har vi nå døpt om til godkjenningsliste. Da var det ikke godkjent eller ikke godkjent. Greit. Det da noen spørsmål? Hvis det ikke, så går vi på side 72 og fortsetter der vi slapp forrige gang. Side 72, kan alle slå opp det her på side 72? Og da ser vi det at det var den generelle addisjonssetningen vi presenterte sist gang. Den generelle addisjonen. Og det jeg har lyst til at vi skal skrive der nå, det at hva det den generelle addisjonssetningen gir en sammenheng mellom? Det tror jeg var 10% som hørte det spørsmålet, så gjentar jeg det. Hva det den generelle addisjonssetningen en sammenheng mellom? Hva det den generelle addisjonssetningen en sammenheng mellom? Hvis vi for eksempel vet og... Hvis vi for eksempel vet og, kan vi da finne eller? Ja, det kan vi. Med andre ord... Den generelle addisjonssetningen en sammenheng mellom eller og. Med andre ord, har vi det ene, så greier vi å finne det andre via den generelle addisjonen. Og der kan vi gjerne skrive en pil. Som det også står der nå, så kan vi skrive det eksplisitt her oppe, slik at vi har det på side 72 om dere vil. Sammenheng mellom og eller. Med andre ord, har vi det ene, så har vi også det andre. Og vi skrev det her på en sånn halvmatematisk måte. Matisk måte. Som sier at P av sannsynligheten for eller mellom hendelser, eller begivenheter som vi bruker, lik det vi kaller summen av de individuelle sannsynlighetene. Et mer presist enn de individuelle sannsynlighetene ubetinget sannsynlighet, men det begrepet har vi ikke introdusert enda, for det kommer i kapittel 4. Derfor så skriver vi de individuelle, altså sum individ sannsynlighet minus
P av våg. Så hadde vi på side 73 et eksempel der vi anvendte, altså brukte addisjonssetninga når vi hadde et terningkast. Og der ser du at også en terningkastsituasjon kan vi tegne som et Venn-diagram. Og vi kan definere oss at begivenheten A, det er alle odde, altså 1, 3 og 5, hvis du får odde øyne i terningen, mens begivenheten B for Bjørnar, det er 4 og 6, mens 2 er på en måte ingenting. Altså det er ikke en definert begivenhet. Og da har jeg bare lyst til å spørre dere et spørsmål. Disjunkt, det var en egenskap mellom begivenheter. Hva betydde disjunkt? Er noen som husker det? Rekk opp hånda. Disjunkt. Hva det betyr? Jeg vil egentlig ett ord på jakt etter. Disjunkt, hva betyr disjunkt? At de overlapper ikke, ja. Så det der disjunktbegrepet, det er egentlig et spørsmål, overlapping eller ikke. Så det der disjunkt er et litt vanskelig begrep i begynnelsen, men det vi forenklet kan gjøre i begynnelsen, er å si det at disjunkt eller ikke, det er akkurat det samme som å spørre, er det overlapp eller ikke? Og det skal vi komme tilbake på til øving 1, nei, øving 2. Så går vi på side 75. Og der ser vi på den generelle addisjonssetningen for tre begivenheter. Og ser hvordan den generaliserer seg. Så hvis vi da går på setning, og så skriver vi den, gen ad setning en gang til, altså jeg har samme overskrifter her som der borte. For det er det eneste forskjellen nå, at i stedet for to, her har vi A, og her har vi B. I stedet for to begivenheter, så kan vi selvfølgelig ha tre begivenheter. Og la oss se på generaliseringen av den her. Og det er akkurat sånn vi tenker både i matte og statistikk. Vi har en litt enkel formel. I et enkelt tilfelle, når vi bare har to begivenheter, så begynner vi å se mønstre. Jo, mønstre er dette. Ok, hvis vi skal generalisere det her, så gjør vi det etter akkurat samme lest. Med andre ord, sannsynligheten for eller minus individuelle er samme som minus sannsynligheten av våg. Så nå bare kopierer vi prosedyrer. For eller, når vi har tre, det blir jo selvfølgelig bare A, L, B eller C. Minus summen av individuelle, AB. Og nå blir det selvfølgelig ABC. Her har vi en overlapp. Og derfor så trekker vi fra bare ett ledd. Men da kan vi spørre oss selv. Hvis vi prøver å tegne den her da, på siden. Når vi har tre sånne. En, to, tre. Og så spør jeg dere, hvis dere ser dette her. Det er da at vi har faktisk
se nå. Må vi bare tenke meg om her. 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 Og her. Hvor mye overlapp har vi der? En dobbel overlapp eller trippel overlapp på de røde områdene? Dobbel eller trippel på de røde områdene? Dobbel, ja. Så det her er dobbel. Jeg tror den røde fargen er litt vanskelig å se. Dobbel overlapp. Og så spør jeg dere. Det er så lite dette her at dere ikke sikkert dere ser det. Men der, i dette området, har vi her dobbel eller trippel overlapp? Tror du var rett? Trippel, ja. Trippel. Overlapp. Så hvis vi gjør sånn da, og sånn, og så gjør vi sånn, og så tar vi den røde, som er her, og så gjør vi der, og der blir det sikkert veldig rotete dette her, men, og sånn. Da er vi nødt til å trekke fra en del mer, for å unngå dobbelttelling, og sågar trippeltelling. Og derfor så blir det her litt annerledes. Det blir minus P av A og B. Da har vi trekt ifra, hvis vi kaller den her for A, B og C. Da trekker vi fra det området der, der A, nei, der, der A og B overlapper. Så vi ikke har dobbelttelling der, så trekker vi fra der A og C overlappe, og der B og C overlappe. Men når vi har trekt fra der nå, så har vi trekt ifra det blå området der en gang for mye. Så vi har trekt fra den røde områden. Har vi trekt ifra? Men vi har det blå området der vi har trippeloverlapp, har vi trekt ifra en gang for mye. Slik at derfor så må vi legge til der alle tre overlapper A, B, C. Med andre ord, en generalisering av det der er litt komplisert, fordi at vi får så mange forskjellige caser. Og vi må ha tunga veldig beint i munnen i forhold til hvor mange ganger skal vi trekke fra ting for å ikke dobbelt- og trippeltelle. Og så trekker vi bra for mye, for det leddet her, det trekker vi fra tre ganger, og det er på en måte en gang for mye, og det må vi, derfor så er det pluss her. Men vi kan fortsatt si, at, i hvert fall på noen lunde, at det her er eller. Skal vi se da. Venstre siden er eller, og det her er og. Og det her også er og. Og det her er og. Og det her er og. Så i hvert fall veldig forenklet, så kan vi si at det her fortsatt gjelder, men ikke helt i den forstand at det er eller på venstre sida, den kjøper vi. Og så er det og på høyre. Men det er litt mer komplisert for at vi skal trekke fra ogene, men plusse fra en og. Så generaliseringen er ikke helt åpenbar, men det vi kan si, er det at for tre tilfeller med tre begivenheter, så er det fortsatt sånn at dette er sammenhengen mellom og eller.
så har vi tre begivenheter, så vet vi at sammenhengen mellom og eller beskrives av den tilhørende generelle addisjonssetningen for tre begivenheter. Dette her, det ble så mye teori at jeg foreslår at vi gjør et, tar et eksempel sammen, og da går vi på side 76. Kan alle slå opp på side 76, og så skal jeg ta og viske ut tavla. Og så gjør vi det sammen, for dette ble fryktelig mye teori. Side 76. Og da er oppgaven følgende. La oss se på en kundeundersøkelse som består av tre produkter. Og dette her kunne det for eksempel vært et logistikkproblem for å kartlegge logistikken for tre produkter. Alle spurte benytter minst en av de tre produktene. Med andre ord, det vi vet, og så skriver vi opp det viktigste vi vet. Eksempel. Og nå er jeg på side 76. Oi, sånn. Side 76. Alle spurte benytter minst en av produktene. Altså, alle sammen bruker A, B eller C. Ok, så det vi vet er det at P av A eller B eller C er like 1. Det er 100%. Og så vet jeg at alle produktene blir benyttet av 60% av kundene. Det betyr at det er 60% som bruker både A, B og C samtidig. Så kjøper alle tre produkter. Og da er det også, da er det P av A. Oi, så knekk veldig lett det kryttet her. A og B og C, det er like 60%. 95% av kundene bruker minst en av produktene A og B, det vil si A eller B eller begge. Det betyr at P av A eller B er like 0,95. Og så står det her, 85% av kundene bruker minst ett produkt av A og B. Det vil si B eller C eller begge. Altså at P av B eller C er lik 0,85. Og 30% bruker A og C. P av A og C er like 0,30. Det som er litt vanskelig her, det er å oversette fra vanlig norsk og til matematikk. Og det har jeg lyst til at vi skal trene oss litt på, men nå ser du at jeg bare skriver opp matematikken. Jeg skriver ikke opp det vi skriver med vanlige norske ord. For det er dette her vi trenger. Men det som kan være litt av oppgaven, og som kan være litt vanskelig, det er å gitt at vi har en situasjon. Hvordan skal vi beskrive det matematisk, eller statistisk da, i tilfellet her? Men nå har jeg hjulpet dere med det, og så nå gjør vi den tekniske regningen. Så dette er det vi vet. Og da er spørsmålet. Oppgave. Hvor stor andel av kundene bruker alle tre produktene? Her har jeg gjort feil.
Hvordan var den greide å skrive det her da? Her ser du. Det er det det skal være. Tre av produktene blir benyttet av 60%. Du bruker minst ett av produktene. Det betyr at P av A er lik P av B er lik P av C er lik 0,6. Altså sannsynligheten for at en kunde bruker produkt C er 60% og tilsvarende for A og B. Og da er oppgaven, hva er sannsynligheten for at hvor stor andel av kundene bruker alle tre produktene? Det har jeg lyst til å skrive opp på norsk. Hvor stor andel av kundene bruker alle tre produktene. Men hvis du ser på en ting. Her står det. Hvor stor andel? Står det her nå. Hvor stor andel? Hvorfor er det det samme som å finne denne sannsynligheten der? Og hvor stor andel? Hva har det med sannsynlighet å gjøre? La oss si at vi finner at sannsynligheten, det vil si vi må finne P av A og B og C. Det er den vi skal finne. Og sannsynligheten, altså vi skal finne hvor stor brøkdel, la oss si at dette er 0,37. Det er da den brøkdelen, altså den andelen av kundene, 0,37, 37% da, hvis det er det som er svaret, som bruker alle tre produktene, både A og B og C. Så det å spørre hvor stor andel, det er faktisk det samme som å si at vi har en sånn, å finne sannsynligheten om vi har en sånn urnesituasjon, så det å spørre om hvor stor andel, det er egentlig å si det at å finne hvor stor sannsynlighet. Og det er faktisk en viktig erkjennelse. Altså, hvor stor andel er det samme som å finne en tilhørende sannsynlighet. Og hvis den har som sagt 0,37, så er det den brøkdelen, altså 37%, av kundene som bruker både A og B og C. Så det her synes jeg er en erkjennelse. Hvor stor andel, det er faktisk det samme som å finne sannsynligheten. Sånn vi skal tenke nå, nå skal vi stirre litt på hva vi vet. Og vi vet vi har eller sannsynlighet. Vi har de individuelle, pluss en del sånne og eller sannsynligheter. Og da må vi bare tenke oss om hvilken læresetning er det da som kan være hensiktsmessig å bruke, fordi at de spør om og. Oppgaven spør om og sannsynlighet. Og vi har blant annet oppgitt eller. Så vi spør om og vi kjenner eller. Og hvilken læresetning er det som gir sammenheng mellom og eller? Den generelle addisjonssetningen, og det her dreier seg om tre produkter, eller tre begivenheter. Da må vi bruke den store som vi skrev opp i sted. Så da bare skriver den opp igjen, som er A eller B eller C
som er lik summen av de individuelle. Minus noe sånne overlappsledd, slik at vi ikke teller for mange ganger. Slik at vi minus det som er overlappet, slik at vi ikke dobbelt og trippelt teller. Så da tar vi P av A og B. Husk på at her, på ene siden er det eller. Og her, er det her mix mellom og og eller, eller er det bare og på den siden her? Bare og, ja. Bra. Så det bare og her nå. B og C. Og så er det pluss da, slik at vi ikke... Og så er det pluss her, så vi ikke... Så vi husker på det siste leddet. A og B og C. Legg merke til hvordan vi tenkte. Vi skal finne og når vi vet eller og en diverse andre ting. Da lukter det addisjonssetninga lang vei. For det gir sammenheng mellom og og eller. Og da begynner vi. Den her, det var den vi skal finne. Så hvis vi gjør sånn, så skriver vi her bare skal finne. Det var den da. Og så eller da. Hva kan vi si om den? Hva kan vi si om eller? Denne her. Den er lik 1, ja. For det er 100% sikkert, en sikker hendelse, at alle kundene vi spør har minst ett produkt. A, eller B, eller C, eller kanskje alle tre. Men de har i hvert fall ett, og da er A, eller B, eller C 100%. Med andre ord, denne er lik 1. Ok, og så var også de individuelle sannsynlighetene oppgitt, det som egentlig heter de ubetingede sannsynlighetene, det skal vi komme tilbake til senere. Men foreløpig skal vi bare kalle dem individuelle begivenheter, for det er bare dem som står alene. Og det er 06, 06, 06. 06. 06. 06. Ok. Så er det så her og. Ogene her nå. Vi har i hvert fall den ene. A og C. Det er i hvert fall 0,3. Så den her kan vi skrive opp med en gang. Den er 0,3. Og her er det eller. Og her er det og. Det var fryktelig dumt. For det var jo oppgitt. Det her er og. Men det vi trenger her... Oi, sant. Nei, skal vi se det vi trenger... Det her er eller, ja. Beklager. Eller. Det som er oppgitt er eller. Men det vi trenger i setninga... Det er jo og, for det er jo bare og på høyre sida. Det var synd. Hva gjør vi? Hadde bare den her, hadde det vært ågen som var oppgitt, så hadde vi vært i mål. For da er det bare å sette inn 0,85 der, så er vi i mål, men det går ikke, for det her er jo eller, og vi trenger dessverre og. Hva gjør vi? I prinsipp. Skal ikke alle detaljene bare jakte etter et ord eller to eller tre. Hva gjør vi? Vi må finne overlapp, ja. Og på hvilken måte skal vi finne overlappen da? Hvilken setning skal vi bruke? For vi må finne den da. Den må vi finne. For den trenger vi i ligningen vår.
For det er den vi skal finne. Og vi har jo alt kjent, bortsett fra den vi skal finne, og disse to karene der. Så hvordan finner vi den ågen her? Det er overlapp med åga, det stemmer, men hvordan finner vi den? Ja, det jeg tror det var rett det du sa der. Men det var såpass komplisert at det var nesten ingen som forstod det, tror jeg. Men hva var det du egentlig gjorde her? Du legger som er hver enkelt, altså 0,6 verdien på hver enkelt. Og så tar du trekk fra... Ja, du får igjen overlappen når du trekker fra... Det er helt rett det du sier. Men det er så komplisert at jeg tror ikke noen forstår det her. Men hvilken setning er det du bruker? Hvis vi kjenner, eller... Og vi ønsker og. Og hvilken setning er det til sammen mellom og eller? Den todimensionale addisjonssetningen. Skal vi se. Oddsetning, en gang til. Skal vi se på det. Oddsetning, og så skriver vi 2D. For dette her er på en måte 3D da. Ikke sant? Tredimensionale. Skal vi bruke 2D. Og det gir sammen mellom og eller. P av, for eksempel da, sånn som dette, B, og så er det eller som er på venstre sida, eller B, er lik, eller C, er lik P av B, pluss P av C, minus P av hva skal stå her? Hva skal stå her? Og ja, bra. Kjenner vi den der? Ja, for den 0,6. Kjenner vi den da? Ja, for den 0,6. Og hva vi skal finne? Den her skal vi finne. Skal finne. Og kjenner vi den da? Ja. Og hva er den? 0,85. Ja, men da finner vi en der da. Det vi da gjør, da putter vi denne karen på andre siden, og så flytter vi den over på den siden. Right? Og da får vi P av, når den kommer på andre siden, så blir det pluss foran. B og C er lik, ja, hvis de gjør det bare 0,6 pluss 0,6, og så skal den på andre siden, da blir det minus 0,85. Var dere med på å ta? La oss regne det ut, og så repeterer vi det. Da blir det her. Kanskje litt flere til å bruke kalkis på det her, men 0,6 pluss 0,6. 0,6 minus 0,85. Det blir... 0,35. Med andre ord, den karen her. Er 0,35. La meg spørre et spørsmål til. Det eneste vi mangler nå, det er den karen her. Og hvis vi har den karen der, da er vi i mål. Ok, enig i det? For da kjenner vi alt her, og da er det bare den som gjenstår. Og da er det bare å regne ut. Og flytte over på andre siden, og så videre. Før vi går videre, er dere enige i det? At det eneste vi mangler nå, det er den karen der, A og B. Og hvis vi greier å finne A og B, da er det den siste størrelsen vi trenger, og da er vi i mål. Og da spør jeg spørsmålet, hvordan finner vi den da? A og B, hvordan finner vi den? Samme måte, ja. Det er helt rett. Og det er... Ja, helt riktig. Den todimensionale addisjonssetningen. Fordi at vi skal finne, hvis vi sier det her da,
Vi skal finne Ågen. Men vi kjenner... Nå har jeg gjort en liten feil, tror jeg. Har jeg gjort en liten feil? Skal vi se? Vi skal finne Ågen, det helt sikkert. Og det som var oppgitt i oppgaven. Ser dere problemet? Ja. Jo, men vi har jo A. Oh, ja, riktig, det A og B, ja. Uff, det A og C som stod her, ja. Ja, nå viser rota. Det A og B, ja. Og vi skal finne Ågen for A og B, men vi har eller. Så vi har eller og skal finne Åg. Da jeg med selv der. Det alltid en fordel. Da tar vi og gjør det fra børjan av, for det såpass viktig. Bruker vi igjen den todimensionale addisjonssetningen. Og vi skal finne hva som står på venstre siden, og eller. Eller, ja. Så det var og, nei, A eller B er lik, og så var den individuelle. A pluss C minus P av hva som stod her. A og C hva som var her. Og, ja. Og det vi skal finne, det den karen her, skal finne. Og den her kjenner vi jo, for den 0,6. Og den her 0,6. Og den her, eller med A og B, den var oppgitt, 0,95. Og da setter vi den her over på andre siden, og da får vi A og C, som er da lik 0,6 pluss 0,6, minus, så satt vi den på andre siden, 0,95. Og da får vi på det 0,25. Kristian? Jep. Det var ikke noe ganske feil. Jaha. Det er A og B jeg skal ha, ja. Det er A og B jeg skal ha. Bra. Der. Der. Enig? Ja. Av og til så ser du at de gjør feil igjen. Men da har vi... at denne her er 0,25. Og da løser vi med hensyn på denne her, som blir da til slutt P av A og B og C. Setter vi inn her og løser, og får 0,1. Og da spør jeg spørsmålet, hva betyr dette her? At denne her er 0,1. Hva betyr det at dette her er 0,1? La oss si at dette er et butikk som selger et produkt, ABC, og vi har funnet dette, og så konkluderer vi med dette. Hva betyr dette i det virkelige liv? At det er 10% som kjøper alle tre produkter. Men det er jo en sannsynlighet. Man husker på at det er jo på en måte det samme som å spørre hvor stor antall. Altså hver tiende kunde.
kjøper alle tre produkter. Så det å finne sannsynligheten, og samtidig spør spørsmålet hvor stor andel, det samme ting. Da tar vi oss en pause.